Ja, takk skal du ha. Dere ser og hører meg? Ja, så bra. Da tror jeg også presentasjonen skal komme opp straks. Takk for en fin introduksjon. Jeg heter Kristoffer Skaar, seniorforsker i SINTEF og førsteamanuensis 2 på NTNU. Jeg skal si litt om materialvalget. Forskningen og del av presentasjonen jeg tar med her er basert på forskning som er gjort i FMSN, så et 8-årig forskningsprosjekt på nullutslippsområdet, finansiert av Forskningsrådet. Og jeg tar med den definisjonen her på et nullutslippsområde for å vise hva vi ser på i SN, men også for å vise at bærekraft er mer enn bare miljø, og miljø er mer enn bare klima. Men klimagassutslippene er selvfølgelig svært viktige og kjernen i forskningssenteret. Og hva bør en etterspørre av material? Det er det jo mange som spør seg selv om. Det gjør vi også. Det dere ser nå er Zero Emission Building Lab, ZEB Lab. Det er en kontorbygning som SINTEF og NTNU bygger på Gløshaugen i Trondheim. Og det er et nullutslippsbygg som vi tar over på torsdag denne uka her. Så vi har akkurat vært igjennom den samme type diskusjoner som Katarina var inne på også. Og ja, store materialvalget. Hvis en ser i avisene, så ser en at det er mye debatt om det. Kanskje spesielt rundt tre eller betong. Hva bør en velge? Hva for et av disse materialene er mest klimavennlig eller miljøvennlig? Og jeg synes ikke så mye om den type forenkla diskusjoner. Det ble jo nevnt av Katarina at det er ikke enkeltmaterialene, men du må velge de beste og fra hele paletten. Så det man gjør er å komme fra et utslippsfri bygg er et svært høyt ambisjonsnivå, både å få til i praksis og en veldig ukjent anskaffelsesprosess. Så hvordan kan man komme fra det som noe nytt og usikkert, til at det blir hyllevare, at det er standard å få bestilt. Og her vil jeg bare si at det er viktig å følge opp kravene hele veien. Så hvis du har en idé av et design, så må du følge det opp gjennom hele prosessen med valg av materiale og ikke minst valg av leverandører og for å sørge for at det ikke sklir ut underveis. Og tidlig dialog med markedet er fornuftig for å sette krav i konkrete prosjekt. Det kan være store forskjeller rundt omkring i landet, basert på hva type material, hva type produsenter, hva transportavstander har de. Så gå i dialog med markedet for å se hva er de fornuftige kravene å stille, så allikevel løfte ambisjonsnivået. Og det store materialvalget, så hvis du vet hva material du skal ha, du har gjort valget ditt med hensyn til hele bygningen, altså i bygningskonteksten. Du har tenkt på hele livsløpet, fra materialproduksjon til byggeplass, til bruk, utskifting, avhending, kanskje ombruk. Da er det bare å benytte eksisterende kunnskap. Grønn materialguide fra Byggalliansen, miljødeklarasjoner, svanemerker, kriterier fra DFØ, med alle gode utgangspunkt for å stille krav til materialene. Og jeg tenkte å si litt om tre av disse. Jeg ser ikke så mye mer om svanen, siden de ikke tallfester klimagassutslippene. Men det gjør Grønn Materialguide. Og her har de gått igjennom en rekke produktkategorier, og for hver av disse så har de sagt hva er spennende innenfor produktgrupper, og da har du et veldig godt utgangspunkt for å stille krav. Vær i nederste halvdel, nederste fjerdedel, da har du et godt utgangspunkt. Samtidig må du huske på at tallene her er for materialproduksjonen, som også tar hensyn til transporten, til levetiden, til utskiftingen underveis. Men et veldig godt utgangspunkt for å finne de rette materialene. Miljødeklarasjonene, de gir deg tallfestet informasjon om miljøpåvirkningen, inkludert klimafotavtrykket, men du må selv stille kravene. Så de kommer med tallene, men skal du ha 2 eller 10 kilo CO2, det må du selv finne ut av. Og da kan du igjen se til Grønn Materialguide for å finne hvor bør det være. Så har vi anskaffelseskriteriene fra DFØ, som har tatt over for DIFI. De er på anskaffelser.no. De har en kriterieveileder, inkludert kriterier for bygg. Og her ser vi da
hva type krav kan du stille til ulike typer betong. Og da det, når du har valgt betongen I et livsløpsperspektiv, I en bygningskontekst, så kan du stille disse kravene som et utgangspunkt for å finne rett nivå du ønsker å være på. Men som sagt, dette jo materialnivået. Så hvis det ensidig fokus på materialene, så har du en risiko for at hele bygget og bygningsdelen blir suboptimalt. Så at du får de laveste utslippene fra betongen, men trenger kanskje bruke mer av den. Så det med å ha helhetsperspektivet veldig viktig. Men hvis du ikke vet hva material du skal ha, du kanskje ikke enda har begynt å ta hensyn til hele bygningen, kanskje du ikke har tatt hensyn til hele livsløpet, da må du begynne der. Så start med bygningen, og hva ambisjonsnivået ditt? Og igjen kan vi se på resultatet for hvor bør ambisjonsnivået være. Dette fra en SEND-rapport som kom nå I år, hvor det kartlagt over 130 prosjekt, og klimaregnskapet fra de analysert. Her ser vi resultatene for 5 forskjellige typer bygg. Boligbygg, kontorbygg, skolebygg, barnehage og rehabilitering. Og Y-aksen her da klimagassutslippene I kilo CO2 per kvadratmeter og per år. Så når du tar hele bygget, deler det på antall kvadrat og deler det på 60 års levetid, hvis det ser relevant, så får du tallet her. Og det første vi kan se I denne litt kompliserte grafen jo at spennet ligger rundt 5-10 kilo CO2 per kvadrat og år, som et stykke unna null, men vi ser hva ende vi vil være på. Og rundt halvparten av prosjektene inne I den store boksen, og så ser du spennet med de andre prikkene utover. Og igjen, dette gir et godt utgangspunkt. Vil du være bedre enn gjennomsnittet, da må du ligge under streken og under krysset inne I boksen. Og når du har satt deg et ambisjonsnivå på bygget, så kan du fortsette videre til bygningsdelene. Den samme analysen har også med resultatet her. Her ser vi for bygningsdelene for bygningen, hvor da 22 bærekonstruksjon, 25 dekkene og 27 fast inventar. Så igjen med at halvparten ligger omtrent, eller ligger inne I boksen, og så ser du spennende med de strekene som går ut. Og det vi ser her jo at det ganske stor forskjell fra bygningsdel til bygningsdel, og det vil jo da være fornuftig å stille strengere krav der utslippene høye, og du kan kanskje forvente å ha en større effekt. Så still kravene til bærekonstruksjonen og dekkene før du stiller kravene til fast inventar. Og helt til slutt så tenkte jeg bare å si litt om hvor utviklingen går. Og dette bare noen få eksempler på utvikling på materialnivå. Katarina snakket jo mye om bygningsnivå, ombruk, rehabilitering og så videre. Så nå det på materialnivå. Og det ene jeg ville ta med her var en artikkel som var I Tekniske Ukeblad tidligere I år, hvor upresise formuleringer I betongstandarden for hva betongkvalitet du skal ha for en viss type eksponeringsklasse, så hva eksponeres betongen for med tanke på nedbrytingsprosesser, fukt I luften og så videre. Og der har en upresis formulering sannsynligvis gjort til at den har tatt konservative valg og bruker da 50 000 tonn CO2 mer enn den egentlig hadde trengt hvis den hadde brukt en annen eksponeringsklasse og beskyttet betongen bedre. Og sammen med et annet prosjekt, Dare to See heter dette. Det utvikling av nye betongkonstruksjoner. Hvor en bare endrer pH-verdien på betongen, kan bruke aluminium som armering I stedet for jern, altså endrer pH-en så du ikke får nedbryting av aluminium, og gjør at du ikke lenger trenger å bruke så mye betong for å beskytte armeringen. Et eksempel med en benk viser at den ligger helt oppe I overflaten. Da kan du både redusere mengden betong du bruker, I tillegg til at du kan erstatte klinkeren I betongen med blåleire, så gjør at du kan redusere temperaturen du brenner den på, og du vil da få en reduksjon I utslippene der også. I tillegg vil betongen få svært lang holdbarhet,
evig betong jo et begrep som har vært brukt om denne. Og du unngår en del av de typiske nedbrytningsprosessene du har med stål. Og her et siste eksempel. Det Woodsol-prosjektet, hvor du ser på nye byggemetoder for tre. Her en dekkeløsning, som vist. Hvor du både kan få lengre spenn, altså lengre mellom søylene, mer fleksible bygg, og høyere bygg. Og det da tre typer eksempler på utvikling på materialnivå, som bidrar til å få ned klimafotavtrykket, men så samtidig på forskningsnivå, så det ikke hyllevare det vi ser her. Men det jo dit vi vil. Så over tid må vi komme dit, og da må vi både få opp ambisjonsnivået på klimafotavtrykket på bygget, og vi må tørre å gå mer inn i det ukjente i anskaffelsesprosessene. Altså jeg tegner det som en enkel strek her, men vi vet jo at veien dit er jo litt mer kronglete, og man kan jo ikke løse alt på en gang. Hvis en strekker seg på innkjøpsprosessene i ene prosjektet, så kan en strekke ambisjonene videre i neste, og så i sum så kan en løfte det over tid. Og for å få nye materialer som kan bidra til utslippsfri bygg, så er det viktig å ta resultatene fra forskningen, og så få de over i hyllevare. Og den grafen her viser jo da at det et vakuum fra statsstøttet av forskning til marked, og akkurat i den dolpa der, the valley of death, så det behov for nye måter å gjøre innkjøp på. Så offentlig anskaffelse kan bidra til at vi raskere får innovative lavutslippsmaterial ut i markedet. Så det et viktig virkemiddel for å få realisert utslippsfri bygg. Så kort oppsummert, du må begynne med bygningsperspektivet, gjerne områdeperspektivet. Kravene må du stille i et livsløpsperspektiv, og så kan du bryte det ned til materialene. Så kommer du langt med å velge fornuftig. Velg bort de med høyest klimafotavtrykk. Velg konsekvent de leverandørene som har lave klimafotavtrykk. Bruk gjerne EPD, bruk gjerne grønn materialguide, men husk å få med hele livsløpet. Og offentlig anskaffelse er da et viktig virkemiddel, både for å få minstekravene, for å løfte nivået, og for å drive materialutviklingen videre. Og det var det jeg ville si i dag. Tusen takk skal du ha. Jeg har et par spørsmål til deg, Kristoffer. Og det ene gjelder, du nevnte dette, man må mer inn i det ukjente når man skal ha anskaffelsesprosesser. Kan du utdype det litt? Ja, det er mange måter å gå inn i det ukjente. Det ene er jo å endre måten en samarbeider. Totalentreprise har jo vært den vanlige måten å anskaffe bygg på. Men kanskje en samspillsentreprise der en jobber mye tettere med entreprenør kan være fornuftig for å få til nye bygg. Det er akkurat det vi har gjort med SEB-labben vår, så en samspillsentreprise med Veidekke. Så det er et eksempel. Et annet eksempel er det med risikoen. Hvordan skal en fordele risikoen? Skal en kanskje tørre å ta en litt større risiko i anskaffelsen mot at en nå får en klimaeffekt?